pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til episode 1 i den nye podcasten, videokasten, som vi har kalt pedagogisk intelligens. Jeg heter Magnus Nord. Og jeg heter Eva Brattvall. Og begge to så jobber vi på Høgskolen i Østfold. Og Eva, I dag skal vi snakke om prompting. Prompting, det kan jo kanskje minne om dette med å for eksempel søke i Google og søke strenger i Google. Kan du fortelle oss forskjeller og likheter mellom prompting og søking i Google? Ja, altså jeg tenker jo det at sånn som ChatGPT, det ligner veldig mye på det å gjøre søk, sånn som du sier. Når det gjelder Google, så henter jo den opp søkeresultatet for oss, og det jo ofte basert på det som vi kaller for metatagging, at man har små sånne ord som man leter etter for å prøve å få opp ting, og så kan man optimalisere på en måte hvor høyt opp man kommer. Og det har noe med en algoritme som ligger bak for å finne denne informasjonen. Og da vet du at jo flinkere du til å søke, altså gjøre gode søk, jo bedre søkeresultater får du som resultat. Men du får det jo på en liste. Du får en og en kilde, for å si det sånn, nedover. Det som ChatGPT gjør, det på en litt annen måte. Den prøver å finne et mønster i en stor mengde data. Og for å forklare litt grann hvorfor det så viktig da å ha en kontekst når du skal ha ut informasjon fra ChatGPT, så pleier jeg å sammenligne med en fargehandel. Hvis du går inn i en fargehandel og du sier til ambakdisken at jeg skal ha maling, så kan det kanskje være litt vanskelig for han som står bak disken å finne akkurat det du på jakt etter. Men hvis du setter på litt kontekst, for eksempel at fordi jeg skal male huset mitt, utvendig, for da det en helt annen type maling enn om du skal ha malt en list inne, for eksempel, eller om du skal ha malt et maleri for den delen, da det kanskje oljemaling du skal ha for å ha på utsiden av huset. Og så i tillegg så har det jo noe med mengden å gjøre. Det klart det at du vil trenge mye mer enn maling for å male et hus utvendig enn å male en vegglist inne. Og derfor så det også en kontekst som vi ofte bruker i ChatGPT med et omfang av tekst. Altså for eksempel hvor mange ord det skal være. Og det som skjer på en måte med alle dataene hos ChatGPT, det at det samles i en stor sekk, hvis vi kan prøve å forestille oss det. Og så prøver den å finne et mønster. Det på en måte det som den kunstige intelligensen. Den prøver å finne et mønster og sortere ting, kategorisere ting. Og inni fargehandelen så ville det jo vært sånn at man kan finne mange ulike typer mønster hvis man samlet alle malingsspannene der i en haug. Kanskje hadde de sortert etter farge, eller etter type, eller etter størrelse på spannet. Og det derfor vi ChatGPT også må på en måte være litt mer presis, da, sånn som med hus og utvendig. For da det mye enklere for den å finne på en måte det som kan passe da, inn. For det jo ikke alltid at disse mønsterne som finnes av kunstig intelligens gir mening for oss. Men hvis vi holder oss av fargehandelen din, da, så det jo sånn at hvis jeg skal inn i en Google-fargehandel, så må jeg på en måte gå inn, og så må jeg stille alt jeg ønsker å stille den som hjelper meg i fargehandelen med, på en gang. Altså jeg må skrive hele spørsmålet mitt på en gang. Men ja. Hvis jeg forstått det riktig, så det sånn i ChatGPT at der kan jeg ha en konversasjon med han som skal hjelpe meg i fargehandelen. Ja, fordi at da kan du på en måte spørre opp igjen, og det som også forskjellen her, da, det jo det at den tar jo alle dataene og så presenterer det på en måte samlet for deg. Og det jo fordi at den også bygger på en språkmodell i bakkant, som gjør at den klarer å på en måte lage setninger som kan gi en viss form for mening. Og så vet vi jo både du og jeg etter at vi har lekt oss ganske mye inn her, at det jo ikke alltid kanskje at det gir like mye mening uansett, da. Og det her denne treningen av
av denne kunstig intelligens som kommer inn, da, hvor vi kan si det at ga dette mening? Nei, det ga ingen mening, med en tommel ned, eller vi kan si ja, dette ga en mening, med en tommel opp. Det er jo på den måten kunstig intelligens lærer ved å få belønning eller straff. Du sa et ord inn der som jeg ikke helt sikker på om alle kan. Språkmodell. Kan du fortelle hva en språkmodell er? Det handler mye om at man på en måte prøver å skape en mening ut av dataen, for datamaskinen er jo egentlig dum i utgangspunktet, ikke sant? Det er jo ikke noe intelligens, sånn som vi tenker menneskelig intelligens, at vi kan tenke selv, at vi kan forstå ting. En datamaskin behandler på en måte bare dataene som er inne der, og da er det jo om å gjøre å finne en prøve å forstå hvordan språk er bygd opp og hvordan språk henger sammen, både med syntaks og ord som hører til hverandre, ord som ligner på hverandre, og dette her er kjempevanskelig for programmerere og datamaskiner å forstå, men vi kommer veldig fort der til eller kommer veldig fort nærmere. Og hvis du husker litt sånn oversettelser for ikke så veldig mange år siden, Magnus, kunne jo dukke opp med litt av hvert når den skulle oversette fra norsk til engelsk eller omvendt også. Jeg vet jo hvor mange ganger jeg har sett at ordet account, som er at man at noe skal telle for eksempel, eller sånne type ting, at det ofte ble oversatt med regnskapsfører, og så plutselig dukket en regnskapsfører opp midt i en setning, helt liksom uten mål og mening. Og det var fordi at den oversatte ord for ord. Og det man prøver å gjøre med språkmodeller, det er jo at selve liksom, ordene i seg selv skal skape en form for mening for datamaskinen, selv om den ikke forstår det som står der. Blir det, ja, det er komplisert. Blir det en prediksjon der på en måte datamaskinen regner ut sannsynligheten for hva neste ordet blir? Ja, det gjør den i forbindelse med å liksom lage tekst. At den prøver å liksom, hva er det mest naturlige som vi hører sammen? Og det er jo basert på at den tar og ser på, jeg håper å si, millioner av setninger og ser hvordan er setninger vanligvis bygd opp. Og så lager man på en måte modeller utifra det. Så store, men tilbake til liksom den store forskjellen på det å gjøre søk og en kunstig intelligens, det er det her at med søkene så får vi opp mange kilder under hverandre, og så må vi gå inn på hver av de kildene og prøve å finne ut hva er det som er relevant, hva er det troverdig, hva er det som er egnet av det innholdet som vi ser der. Mens ChatGPT er kanskje en litt sånn snillere tilnærming på en måte, ved at den på en måte gjør en sånn jobb for oss fra før. Og det har fordeler og ulemper. For eksempel at når vi får opp søkeresultat fra Google, så er det jo ikke sånn at de nødvendigvis er helt objektivt valgt ut. Det handler jo mye om algoritmen og hvor flinke folk er på å liksom drive med søkemotoroptimalisering for å få søkene eller altså få sine treff så høyt opp som mulig da, på siden når du søker etter noe. Mens her så er det et datasett som ligger bak, et treningsdatasett som var på en måte veldig mange ting fra internett som har puttet ned i, men den får litt slagside kanskje med at den ikke er like objektiv, fordi da er det den som velger kildene på en måte for å prøve å sette samme ting. Og så må jeg jo si det at en annen stor forskjell går jo på at ChatGPT er programmert for å gi deg et svar. Det er på en måte jobben til datamaskin, sånn at hvis den ikke vet svaret, for det hender jo, at den ikke har et datagrunnlag, og da finner den på ting av og til. Fordi at jobben er å gi et svar, koste hva det koste vil, sant eller usant, det spiller ingen rolle. Så det er jo også noe å passe litt på. Vi har kalt dagens episode for prompter. Det er et veldig rart ord. Altså, har vi noe bedre norsk ord enn prompter? Ja, kanskje vi kan si at det er en form for kommando.
Det er jo, altså dette prompt, det er jo på en måte nok så innarbeidet i det engelske språket i hvert fall. Det er jo på en måte en start, et utsang, en kommando som kommer, og så brukes den i litt ulike sammenhenger, men jeg vet ikke om ordet kommando eller kanskje er det det som er mest dekkende for en prompt. Vi har jo startet opp en Facebook-gruppe sammen, Eva, som heter ChatGPT Norge, og der har det vært mye diskusjon rundt dette her, hva vi skal kalle det. Det er mange som ikke liker at man bruker det utenlandske ordet prompt, men vi har valgt å holde det ordet med oss videre litt til, fordi at det er så mye brukt internasjonalt. Men taletips, spørreknagg, nøkkelspørsmål, problemstilling, spørsmål, svarutløser, spørremodell og så videre er tips som vi har fått inn på denne Facebook-gruppa som kan være synonym på norsk da, med denne prompten. Ja, men det kan jo være greit å vite at prompt er et begrepp som ofte brukes i engelsk eller i det engelske språket, sånn at da vet man det. Og så har du jo gitt noen gode norske synonymer til her sånn, og det dukker nok opp et passende norsk ord etter hvert, men foreløpig får vi kalle det for prompt. Og det vi skal snakke om som hovedtema i denne episoden, det går på dette med å kunne bruke gode prompter. Og akkurat nå i verdenshistorien så er det sånn at det faktisk finnes noen som har dette som et yrke, nemlig prompt engineer. Det vil si at de har en kunde som vil ha informasjon ut av ChatGPT, og da trenger de en ekspert til å skrive de gode promptene inn slik at man får de svarene man er ute etter. Men Eva, dette med å prompte, det må vel bli en kompetanse som alle lærere og elever må ha i fremtiden? Ja, og som sagt, det minner jo veldig mye om det å søke ellers, som vi har jo gjort det i en del år etter hvert nå. Men det er liksom det å være litt presis da, i det du spør etter. Og som jeg sier, også legge på det med konteksten, ikke sant? Som jeg sa, du må si fra at du skal male huset utvendig, så ikke du får en liten lakkboks når du skal ha 20 liter med maling. Sånn at det å være presis og vite hva du spør etter, og det er kanskje noe av dette her som er den store utfordringen, tenker jeg, at når du skal samtale med en kunstig intelligens på den måten der, så må du spørre, og så må du gjerne ha utdypende spørsmål, men det krever jo faktisk at du har en god del fagkunnskap om temaet fra før, sånn at du vet hva du på en måte skal be om å få utdypet eller forklart bedre. Nå tror jeg vi skal gå gjennom en del prompter som vi anbefaler at man prøver seg ut på i ChatGPT, for man lærer å bruke ChatGPT ved å bruke tjenesten. Og så tenkte jeg at du, Eva, du skal få gi litt praktiske eksempler i anvendelse av disse promptene. La oss starte med prompten «Hva?». Ja, «Hva?» er jo et sånt veldig generisk spørreord. Du kan jo spørre om hva som helst, men det er jo ofte sånn når man skal spørre etter fakta, så bruker man ofte «Hva?». Hva heter hovedstaden i Norge? Hva er fotosyntese? Sånne type ting. Eller, og sammen med det selvfølgelig også ting som når. Det vil jo gjerne dukke opp videre da. Så hva er det sånt? Ofte etterspørre fakta. Beskriv er en annen. Ja. Og det er en litt annen måte å tenke det på, altså beskriv og definer kan jo være nok så like, men også samtidig veldig forskjellige, for eksempel hvis du ønsker å beskrive en solnedgang, ikke sant? Beskrive en solnedgang i ord, hvis du ikke er så poetisk selv kanskje, så går det an å ha, eller å beskrive noe som du kanskje ikke har sett selv, men som du ønsker å få beskrevet i tekst. Mens hvis du ønsker å definere noe, så er det jo mer en sånn ordlig
holdt på å si, forklaring som er mer enn det å beskrive, da. Men som sagt, litt sånn tette. Annen prompt, sammenlign og finn likheter og eller finn forskjeller. Ja, og det kan, og da kan du jo sammenligne noe med noe annet. Det som jeg ser her, det jo at hvis du skal sammenligne et tall med et annet, så kan man jo finne ut om de like eller større enn eller mindre enn hverandre. Men man kan også bruke det til å sortere ting opp, altså litt sånn som du kan tenke et Venn-diagram, altså hva likt og hva ulikt. Kan denne prøve i hvert fall å beskrive for deg. Det som er ellers med å sammenligne handler jo veldig mye om etter hvilke kriterier du ønsker å sammenligne noe på. Hvis vi tenker på den malingen igjen da, med fargehandelen, så er det sånn at vi kan jo si at sammenligne et merke med et annet merke, men spørsmålet er jo basert på hvilke kriterier. Er det på pris, er det på kvalitet, er det på type maling, er det på farge? Altså, hva skal legges til grunn for det kriteriet? Og det tror jeg det er mange som ofte glemmer, da, at når du skal sammenligne to ting, så må du på en måte vite hva kriteriet for sammenligningen er. Og det er klart, du kan jo spenne litt bredt her også, si sammenligne det ene med det andre, sammenligne en Mac med en PC for eksempel. Og så vil du få opp noen punkter, og så kan du jo be om å få utdypet det videre etterpå. En annen prompt som man ofte kan gjøre, man kan be om anbefalinger fra ChatGPT. Ja, og det synes jeg er veldig vanskelig, fordi at nå har jeg bedt om ganske mange anbefalinger, og det samme gjelder litt her at du må legge på kriterier. For eksempel hvis du sier sånn, kan du anbefale meg en god bok? Så kan det jo egentlig være hva som helst. Hvis du sier at kan du anbefale meg en god krimbok, så snevrer du inn sjangeren som den gir anbefalinger på, og så er det jo ikke sånn at ChatGPT har lest noen bøker eller sånne ting, sånn at hvor mye nytte det er, det kan jeg ikke si. Og jeg ser jo ofte at den bruker litt sånn disclaimer, altså unnskylder seg litt grann her, og sier det at jeg er en kunstig intelligens og kan ikke anbefale noe, det avhenger helt av hva som er dine preferanser. Og hvor mye hjelp det er i det, det kan vi jo diskutere. Men skal man be om en anbefaling, så må man også her tenke på kriterier, for eksempel sånn, kan du fortelle meg hvilken krimbok som lå øverst på salgslistene i fjor, for eksempel? Da har du snevret inn ganske mye mer, og kan kanskje få noe hjelp da, men sånn i seg selv, så funker det veldig dårlig. Og der kom du inn på en ting du sa i fjor, og det jo sånn at i fjor for ChatGPT 3, det 2020, fordi at ChatGPT 3, den gikk jo av internett i 2021. Det viktig å vite når man stiller spørsmål til ChatGPT. Ja, og der har du også litt av den forskjellen med det å gjøre søk i Google for eksempel, og det å bruke ChatGPT, at her har man på en måte et mer begrenset utvalg av data kanskje, og ikke så oppdatert, fordi dette det den har trent på, så den jo ikke en sånn sanntidsmotor som leter rundt på nett nå. Så der kan man jo få seg noen overraskelser. Neste prompt, hva tror? Ja, og det er litt interessant fordi at man kan spørre om hva tror du vil skje, for eksempel, hvis. Og da avhenger det jo litt av hva slags data den er trent på, om den i det hele tatt har noen muligheter for å se noen tidligere årsak-effektforhold. Eller at man kan se på noen trender, for eksempel. Hva tror du utviklingen av boligpriser vil være? Men der vil jeg nok si det at da kunne du nesten like gjerne hatt en glasskule i mange tilfeller, tror jeg. Neste prompt, definer. Ja, og definer, det jo dette her med å få en definisjon, altså noe som på en måte allment akseptert som en sannhet.
ofte knytta til begreper og konsepter for å forstå de bedre. Og der er den ganske flink, fordi at dette er jo ofte veldig faktabasert, hvis vi skal si det sånn da. Forslag til løsninger. Ja, her kan man be om at man kan finne ulike typer løsninger, og det er kanskje sånn at vi tenker bare matematikk. Nå har den jo vært litt til nå dårlig på matematikk, men det går an også å spørre på matematiske spørsmål om den kan komme med ulike forslag til løsninger. Nå må det sies at jeg har gjort litt matematikk inni her, og jeg ser jo det at den har ganske store utfordringer med det, og svarer ofte direkte feil også. Men kan også finne løsninger på andre ting, altså hvordan skal jeg få maling av genseren? Går det an å spørre. Og så leter den tilbake i sine data og prøver å finne noe som kan gi mening der. Men som sagt, den finner jo også på en del ting. Noe av grunnen til dette er jo at det er en språkmodell, og ikke en matematikkmodell. En del har sammenlignet ChatGPT som språkets kalkulator. Så han sier jo også selv på forsida at den er ikke laget for matematiske problemstillinger enda. Neida, og det som er litt påfallende er jo at den matematikken den takler, det er faktisk ikke veldig mye. Den klarer ikke selv helt enkle ligninger, har jeg sett at den har hatt problemer med. Jeg må si det at når den forteller meg at 2x pluss 3 er lik 7, at det er en ligning som ikke lar seg løse, så er jeg helt uenig, fordi jeg kan se med en gang at x er lik 2. En prompt han veldig god på, det skriv en tekst. Ja, og det kanskje her de aller fleste mest bekymret. Fordi at her kan man velge å skrive en tekst, eller skrive en fagtekst, skrive et dikt, skrive en tale. Hvis du kan legge på kontekst om hva du vil ha ut av dette her, for eksempel å skrive en takketale hvor jeg... Og så kan du legge på de elementene du vil ha, eller skrive en kort fagtekst om vurderingspraksis i skolen, så produserer den forbausende gode tekster, får jeg vel nesten si. Samtidig så ser jeg jo det at det ofte blir kanskje litt sånn, enten veldig sånn faktaorientert, og det er klart det her at det... I hvert fall når du ber om at han skal skrive en fagtekst eller en sakstekst inn. Men den ikke så flink til å kanskje reflektere, da må du spørre den ut litt mer underveis her. Men det å for eksempel, hvis du har litt sånn writer's block, eller liksom sånn, skal vi skrive en kriminalroman, for eksempel Magnus, så kunne jo vi ha lagt inn at... At den kan skrive en starten på en, hva skal vi si, en psykologisk thriller med tema, ja, hva ønsker du ha som tema, Magnus? At roboter overtar verden? Eller at kunstig intelligens tar overtaket? Og da vil den på en måte produsere en start på en tekst som kanskje kan bli en roman etter hvert, men vi får se om vi får tid til den. Og vi har også muligheten til å, jeg tror ikke han helt på nivå med å skrive en roman ennå, men der jeg helt sikker på han kommer. Jeg venter for eksempel veldig på at han skal kunne generere en ny Harry Potter-bok til meg. Men vi kan jo også det motsatte, Eva, at han faktisk fullfører. Altså vi har nesten skrevet ferdig. Og så kan vi be han skrive en happy ending uten at noen dør, men med en spennende vri og så videre. Ja da, og... Den kan også skrive en hel del andre ting. For eksempel så la jeg inn en artikkel i går, og sa det at lag refleksjonsspørsmål til denne teksten. Og da skriver den det. Nå synes jeg kanskje ikke at de spørsmålene var helt på topp som jeg fikk servert som mulige svar, men det kan gi deg på en måte noe hjelp til å komme videre. Når du står litt fast, eller for å få en
som du sier, en avslutning, eller hvis du underveis trenger å få med liksom noen andre typer elementer. Men det krever nokså mye menneskelig bearbeiding ennå, tenker jeg da. Neste prompt, generer ideer. Ja, og der går det jo an å be blindt, altså å generere ideer om noe. Om det er titler på bøker eller noe annet. Så åpner den ganske fritt der. Neste, som er relativt lik, gi eksempler. Ja, ikke så lik egentlig, fordi at det med å generere ideer handler jo mer om en sånn kreativ prosess, mens gi eksempler er jo mer at en skal forklare noe gjennom å gi eksempler. Og det kan jo være, jeg har prøvd å stille litt spørsmål rundt dette med vurderingspraksis, og jeg ser jo det at jeg har ofte da bedt om sånn, skrive en kort fagtekst om vurdering, og så har jeg da, og da skriver den for eksempel sånn, ja, da er det viktig å gi gode tilbakemeldinger. Og så tenker jeg at det er kanskje ikke så mye hjelp i å bare si sånn, gi gode tilbakemeldinger. For da må du faktisk vite hva en god tilbakemelding er, og kunne gjenkjenne. Og da har jeg prøvd å skrive litt sånn, gi eksempler på gode tilbakemeldinger. Men også her så må du da ha veldig mye sånn kontekst, for eksempel å sette opp at dette er oppgaven, hva vil være eksempel på en god tilbakemelding? Men det krever likevel fagkunnskap, da, for du må kunne vurdere om, ok, ja, kanskje du får en idé og tenker at det kan funke, men det kan like gjerne være at du tenker at dette er ikke egentlig helt hva jeg ville kalle en god tilbakemelding, kanskje. Så det er ikke sånn at det er jo ikke noe, dette er jo ikke noe orakel, dette er som vi finner her. Vi må ha ganske mye kritisk sans når vi jobber med det. Refleksjon er jo ofte noe vi ønsker at elevene skal utvikle i skolen. Og neste prompt er finn argumenter for og mot, for eksempel. Ja, og jeg tenker jo litt grann det her at da det å finne argumenter for og finne argumenter mot er en sånn fin øvelse. Og jeg tenker at det er ikke så gærent å be ChatGPT om å finne argumenter for og mot i en sak. For eksempel for og mot utbygging av vindmøller kunne vi ha tenkt oss. Og da vil den komme med en del eksempler som du da igjen kan bruke for å lage. Ta utgangspunktet for en argumenterende tekst, eller for å skrive et debattinnlegg, for eksempel. Eller å reflektere over at hvor du skal på en måte veie opp noe, da, at du har noe å tenke på. Og da må en tenke at det er på en måte et slags kunnskapsgrunnlag. Men nå er det jo ikke sikkert at en klarer å finne alle argumenter for eller imot heller. Sånn at man må være ganske kritisk her òg, men det kan hjelpe deg et stykke på vei, da. Og det er jo litt sånn for læreren å tenke også at bare det å si at finn argumenter for og mot, blir kanskje da litt snevert, hvor man da kan få det servert på et fat, på en måte. Og da er det jo litt den her med at å bygge på oppgaven videre, da, si for eksempel sånne ting som at hvilke av disse syns du skal veie tyngst, og hvorfor? Ikke sant? Da kommer refleksjonen. Og her avhenger vel også hva du får av argumenter, avhenger jo av hvilke type data algoritmen er matet med. For eksempel stiller du spørsmålet skal vi skyte alle ulver i Norge for eller mot? Så har jeg sett når jeg har spurt ChatGPT om det, at det er kanskje en overvekt av data som sier at man ikke skal skyte dyr. Ja, og det er nok en sånn blanding av hva man på en måte har funnet av informasjon som ligger ute på nett, altså ting som har vært veldig populært, for eksempel, altså som har vært mye omtale om, og så trekker nok ChatGPT også inn litt grann sånn med det å at det ikke, dette med skyte, da, som prinsipp generelt, at man ikke skal skyte andre, og heller ikke dyr. Også kanskje litt sånn religiøst, at man skal ikke drepe. Som kan på en måte slå inn i det man har ut, da. Men det er helt rett som du sier, det kommer helt an på hvilke data som ligger til grunn. Og det vet vi jo egentlig ikke veldig, veldig mye om for ChatGPT, fordi de
har ikke vært helt åpne om hva som de har brukt. Og da kan det jo fort bli en slagside på det, og da, det krever jo også det her at man ikke tar dette her for å være absolutte sannheter, men at man må faktisk vurdere kritisk den informasjon som man får ut da. Det tenker jeg vi skal komme tilbake til i en annen episode, altså dette demokratiske problemet at vi ikke vet hvilke dataer algoritmen er matet med. Vi skal gå videre til neste prompt, det er utdyp. Ja, da kan du be om, og når du sier sånn utdyp dette mer, for det kan du godt gjøre for han husker på en måte den samtalen som du er inne i, utdyp mer, og da kan du få mer utfyllende informasjon rundt det tema som du har samtale med AI-en på. Omskriv. Ja, den er litt artig, synes jeg. Og det går jo på at du for eksempel kan få støtte til å skrive en tekst om i en annen sjanger. For eksempel at man ønsker å gjøre en tekst mer akademisk, eller at man ønsker å tilpasse den til en bestemt målgruppe, ikke sant? Hvis du tar utgangspunkt for eksempel i en artikkel på Store norske leksikon, så er jo det en tekst som er beregnet på voksne. Og så kan man si sånn at skrive om denne teksten så det passer for en som er 10 år gammel. Så kan man jo vurdere da, se om ble den enklere og lettere å forstå, eller ble den for banal. Det kan jo hende. Eller å få hjelp til å skrive teksten om så den blir litt mer akademisk. Men det er rett og slett en støtte for tekstskaping. Og her også er det jo mange som vil reagere på det, fordi at man mener at dette er kompetanse som man bør inneha selv. Altså at det ikke blir noen andre skrive det for deg, men å kunne faktisk skrive om en tekst på denne måten selv da. Men jeg tenker at det kan i hvert fall kanskje gi noen ideer. Neste prompten bruker jeg veldig mye som akademiker. Fremhev. Ja, og det kan jo være at hvis du har, vi har hjelp til en lengre tekst for eksempel, med hva er det som er det viktige her, så kan du be den om å liksom fremheve liksom, hva er de viktige punktene i dette innholdet, og få det på en måte listet opp. Og så kan man jo si det at vanligvis vil du ha lest alt sammen og på en måte gjort de vurderingene selv, men her kan du få en vurdering, men det er litt som jeg har sagt før. Den kommer med sine forslag. Det er ikke fasiten, nødvendigvis, men det kan være en støtte i arbeidet, og så må du vurdere det kritisk. For det kan være punkter her som ikke er med. Mange kjenner Google Translate, mange kjenner Microsoft Translate. Vi har også funksjonen oversett som prompt i ChatGPT. Ja, og det betyr at du kan oversette tekster til alle mulige andre språk. Og det er jo fordi at den er jo trent opp med å rikte nok mest på amerikanske tekster. Men den tar jo en del andre ting også. Det har du kanskje sett også at selv om du skriver inn på norsk, så oversetter den det til engelsk når det skal på en måte prosesseres videre. Men så får du tilbake en tekst på norsk. Han oversetter liksom fra norsk til engelsk og tilbake igjen hver eneste gang, men du kan også be om å få en oversettelse. Og noe av det som du og jeg har bitt oss merke i, Magnus, den senere tida, var vel det med samisk? Ja, samisk er jo så godt som fraværende i forhold til, ikke det at jeg kan samisk, men ryktene sier jo at den skal være ganske så god å oversette til og fra samisk, noe som eksisterende verktøy kanskje ikke er. Ja, så her dukker det stadig opp nye muligheter. Jeg kan heller ikke samisk, men jeg leste dette med at man da fikk oversatt en tekst. Det er ganske greit. Så får vi bare tro de på det, at det var ganske greit. Og at den oversatte teksten ga mening, men det kan ikke hverken du eller jeg stå inne for. Og så har jeg hørt noe om at for eksempel Google Translate og Microsoft Translate, de bygger på eldre språkmodeller. Dette må du ta med en klype salt, men jeg har hørt rykte om at ChatGPT bygger på nyere språkmodeller, ja. Og derfor muligens fungerer litt bedre. Det høres ikke urimelig ut i hvert fall.
Neste prompt er sorter. Ja, og det kan jo være fint hvis du ønsker å sortere noe i stigende og synkende rekkefølge eller alfabetisk for eksempel, men nok igjen her da, så må du inn med kriterier for på hvilken måte. Og hvis du bare sier sorter disse, så kan den jo tilbake i malebutikken da, som jeg sa, den kan jo sortere det på farge i stedet for på type, eller etter volum. Sånn at det går an å sortere på veldig mange ulike måter, men hvis du gir kriterier på hvordan du ønsker at det skal sorteres, så klarer han det stort sett ganske greit. Så kommer til prompten som jeg som dyslektiker setter aller, aller, aller mest pris på. Rett tekst. Ja, og her har du jo liksom to nivåer av det å rette en tekst. Det ene er jo at den kan gjenkjenne skrivefeil og rette opp de. Den kan også rette opp en del grammatikkfeil, sånn at syntaksen blir korrekt. Men samtidig så ser jeg jo det, Magnus, at selv om du har brukt rett tekst på noen av dine tekster, så ser jeg fortsatt at den rette teksten har rettskrivingsfeil. Og jeg må jo nesten si det at og det ordet som den skrev feil, det var retskriving. Ikke rettet, han tok det som en sannhet. Sånn at 100% riktig er det ikke, men at den kan hjelpe mye for å rette opp i vanlige skrivefeil og grammatikkfeil. Og så har vi jo den utvidelsen av det, som er gjør denne teksten bedre. Ja, det er en funksjonalitet som jeg synes det er helt fantastisk, og vi må si at den fjerner jo utrolig mye, han tar jo vekk 95% av skrivefeilene mine. Når jeg ja. Begynner å gjøre disse kommandoene. Ja, og jeg tenker at det er en veldig flott støtte og kommer til å være til hjelp for veldig, veldig mange, fordi man da kan levere bedre tekster, og det ikke nødvendigvis bare i skolen, for nå går jo ikke du på skolen lenger, Magnus. Du jobber med skole og i skole, men du er jo ikke en elev, sånn sett. For mange mener jo at elever må på en måte kunne gjenkjenne og klare å rette opp i dette på egen hånd. Men jeg tenker jo det at, sånn som for deg som dyslektiker, å skrive en søknad om noe, bare det å kunne da få rettet opp en tekst og få den bedre, sånn at den gir mer mening for mottakeren også, er en stor styrke. Jeg tror vi skal komme tilbake en helt egen episode om litt, om akkurat det. Ja. Fronten, det er også en som delvis akademikeren Magnus og dyslektikeren Magnus setter veldig stor pris på, for innenfor forskning så skal vi gjennom veldig mye artikler, og jeg elsker fronten skriv sammendrag. Ja, og det er jo litt grann for å på en måte gjøre det arbeidet litt lettere da, og her kan man få ben om å skrive et sammendrag av en hel bok for eksempel, ikke sant? Hva er hovedhandlingen? Framfor å lese alt sammen selv, så ikke fordi at man nødvendigvis ikke skal lese det andre, men det kan kanskje gi en pekepinn på om er dette en interessant artikkel å ha med, eller en interessant bok å ha med i dette utvalget som jeg skal ta utgangspunkt i, eller omhandler dette noe helt annet. Vi snakket jo litt om matematikk tidligere. Neste prompt er konverter og regn ut. Ja, og i tilfeller hvor du på en måte skal konvertere for eksempel mellom målenheter og sånne ting, så går det ganske greit. Den kan også for så vidt regne om mellom valutaer, men hvor riktig det er ikke godt å si, fordi at det der varierer jo dette hele tiden. Men du kan sette opp regnestykker og be den regne det ut, som står i litt sånn, det klarer han ofte veldig greit hvis det inneholder de liksom vanlige regnereglene. Så det går an. Siste prompten vi skal snakke om i dag, det er fullfør og forbedre. Ja, og den har vi jo for så vidt vært innom allerede, altså fullfør denne teksten og forbedre denne teksten, eller gjør denne teksten bedre. Og som sagt, her er det
Og prøve det i hendene, det er vel det som er liksom vårt mantra. Prøve i hendene. Fordi at hvis ikke du prøver det i hendene, så får du egentlig ikke noen god erfaring med hvordan det er. Jeg tenker det at prøver du det i hendene, så er det mye lettere også å gjøre seg opp en mening om det. Til slutt, da skal vi avslutte dagens episode. Vi kommer snart plutselig tilbake med neste episode. Men det vi må fremheve nok en gang, selv om vi har sagt det flere ganger, Eva, det er at vi må huske på kontekst og skrive eventuelle begrensninger på den teksten vi vil ChatGPT skal produsere. Det stemmer. Husk på å ta inn konteksten, for ellers blir det veldig vanskelig. Og selv om du da starter litt bredt, så går det an å så fortsette på en måte samtalen med å forklare mer, eller utdype dette, eller og man kan også be den om et sammendrag, selvfølgelig, til slutt i det her, da. Og så tenker jeg at det er også viktig å tenke, dette er ingen fasit, men det kan være en god støtte til å innhente mye informasjon. Da håper vi har gitt deg noen tips til promper du kan prøve ut selv, eller la elevene dine prompe ut, for å få de svarene som er på en måte det vi kan få ut på best mulig måte da, av ChatGPT. Ja, ikke være så redd for det, men samtidig være kritisk. Vi ses i neste episode av Pedagogisk intelligens. Pedagogisk intelligens. En podkast om kunstig intelligens i skole og undervisning.